Da vil jeg på vegne av tillitsutvalget få takke for tilliten. Vår anbefaling og da ser dere hvem vi er. Det meg, det Anne Grimsrud, Olav Hurbø, Marit Strand og Inger Karin. Vår anbefaling at Senterpartiet over hele landet går til valg neste år på å gjennomføre tillitsreformer i sine kommuner. New Public Management-doktrinens tid i norsk arbeidsliv over. Og det altså partiet for fellesskap, for folkestyre og nærhet som bør ta den kampen. Og den beste måten å ta den kampen på å starte nedfra. Norge et land basert på tillit. Det høy tillit mellom folk, mellom folk og institusjoner, mellom folk og det offentlige. Tillit går det an å måle, og Norge ligger altså i verdenstoppen når det gjelder grad av tillit, og det en ressurs. Og også arbeidslivet i Norge jo organisert ut fra et sånt tillitsprinsipp. Den norske modellen, eller kall det den nordiske modellen, altså trepartssamarbeidet i arbeidslivet, en tillitsmodell, fordi at man finner løsninger i fellesskap til beste for altså kompromisser, det beste for alle parter. Den modellen ville vært umulig hvis partene ikke hadde tillit til hverandre. Og det altså sånn at i de aller fleste land i verden så ville en sånn modell vært helt utenkelig. Det ville ikke latt seg gjøre fordi tilliten ikke der. Og denne norske modellen har tjent oss veldig godt. Den hylles av OECD, den hylles av World Economic Forum. Erna Solberg og Jonas Gahr Støre, de kappes om å få sole seg i glansen og ta æren for den modellen. Poenget at det ingen som har eierskap til den norske modellen. Den norske modellen skyldes en høy grad av tillit i det norske samfunnet. Og det tilliten som har gjort Norge til et av de mest vellykka samfunnene i verden. Og så da poenget at den tilliten kommer ikke av seg selv. Den kan bygges opp, men den kan også rives ned. Og det handler da om hvordan vi velger å organisere oss i samfunnet på alle nivåer, om vi tilrettelegger for at den tilliten skal bygges eller brytes ned. Og så det, som dere vet, i norsk arbeidsliv sånn at ansatte har fått stor frihet å bruke sitt eget vett, sant? Og sin egen kompetanse når de skal utføre arbeidsoppgavene. Vi har ikke tradisjonelt hatt et veldig autoritært arbeidsliv i Norge. Og for et land med en veldig høyt utdannet arbeidsstokk, sånn som Norge, så det veldig effektivt, fordi det gir innovasjon i tjenesteproduksjonen, det gir bedre tjenester til folk, og så gjør det at vi kan bruke mindre ressurser på kontroll, på mellomledere, på administrasjon og så videre. Og så vil jeg si at tillitsbasert ledelse i arbeidslivet, det god senterpartipolitikk. Fordi at for et parti som opptatt av at vett jevnt fordelt, at den som har skoen på vet hvor den trykker, som liker å snakke om det myndige mennesket og sunn bondevett, for oss så det på en måte selvsagt at den som skal utføre oppgaven vet best hvordan den bør designes og gjøres i praksis. For å få til det, så må man være villig til å delegere ansvar og tillit til førstelinja. Det god senterpartipolitikk. Så hvordan det da at vi har havnet i uføre der skjemaer og rapporteringskrav og så videre i arbeidslivet bare vokser over hodet til både innbyggere og næringsliv og ansatte? Mye gikk i alle fall galt da vi begynte å importere New Public Management-ideologi inn i reformer i det offentlige på 90-tallet. New Public Management som kjent en ideologi for ledelse hvor man importerer prinsipper fra privat næringsliv inn i offentlig sektor. Problemet at en bedrift med målsetting om lønnsomhet noe helt annet enn en offentlig virksomhet der målene kanskje å sikre velferd og en hel rekke andre mål som ikke kan måles så enkelt i kroner og øre.
Det viktigste verktøyet da, fra New Public Management som brukes i offentlig sektor i Norge i dag, det såkalt mål- og resultatstyring. Alle offentlige etater i Norge i dag styres etter mål- og resultatstyring. Men problemet med mål- og resultatstyring at da må man ha klare mål som lar seg måle. Og i skole eller i omsorg så kan det være ganske vanskelig. Og dessverre det sånn at det mye lettere da å måle resultater etter PISA-undersøkelsen enn grad av kritisk tenkning i første klasse eller et godt skolemiljø. Det mye lettere å måle hvor mange minutter hjemmehjelpen brukes hos hver pasient enn trøst eller trygghet eller kvalitet på omsorg. Og derfor så fører dette regimet til en forskyving av mål. Et annet problem selvfølgelig at for å måle det her, så må de som jobber bruke veldig mye tid og krefter på å rapportere. Skal det kunne måles, så må man rapportere veldig mye i detalj. Og disse skjemaene da, som de ansatte må fylle ut, de skal berolige administrasjon, politikere, sånne som oss, om at systemet fungerer. Problemet at å fylle ut de skjemaene, det går på bekostning av å bruke tid på kjerneoppgavene. Men det får kanskje vi som politikere aldri vite. Og så det da altså bekreftet gjennom målinger og evalueringer at for det første, norsk arbeidsliv har blitt mer autoritært. Vi får altså målbart mindre tillitsbasert ledelse i offentlig sektor i Norge. Og for det andre, så det dokumentert at norske offentlige ansatte bruker stadig mer tid på skjemaer og administrasjon og mindre tid på kjerneoppgavene sine. Da, det var litt sånn bakgrunn. Skjemaveldet kan jo være utslaget av en sånn studiepolitikk. Jeg sikker på at mange av dere har sett den her før. Denne legen som da skulle sende inn skjemaer på et eller annet fra fastlegevirksomheten sin, som absolutt ingen i Oslo leste. Men han brukte noe tid på å sende inn disse skjemaene. Så det kan være ren studiepolitikk, men det ikke så enkelt heller. Fordi at dette skjemaveldet da, i det offentlige, det stammer fra oss, det stammer fra politikernes behov til å kunne styre og kontrollere. Skal vi klare å gjøre noe med dette, så må vi også være villige til å se oss selv i speilet. Politikere på alle nivåer må være villige til å redusere noe på den kontrollen. Alle snakker om en tillitsreform, men ingen gjør noe med det. Altså, det veldig mange partier som prøver å ta eierskap til en tillitsreform. Og det tilsynelatende tverrpolitisk enighet om at vi vil avbyråkratisere, vi vil redusere skjemaveldet, så hvorfor det så himla vanskelig å få det til? For det første så tror jeg at det kan være fordi at mange av skjemaene der av en grunn. Sant? Det har en politisk kostnad å fjerne om det. Ja. For det andre så kompleksiteten enorm, og disse etatene, ikke sant? De skal snakke sammen med hverandre og så videre. De skal ikke undervurdere kompleksiteten. Men for det tredje, og nå skal jeg utfordre dere litt. Det handler også om at veldig mange peker på noen andre som må gjøre noe. Og veldig mange peker på staten. Med grunn på departementer og direktorater og sier det der byråkratiet genereres, ikke sant? I sentraladministrasjon, i departementer og direktorater. Og det delvis sant, men ikke alt. Så utvalget vårt, vi mener at tillitsreformarbeidet kan og bør starte nedfra. Det var ikke så lett å se på Olav. Vi hadde mange runder med oss selv for å finne ut hvordan vi skulle operasjonalisere det greiene her. Og vi fant fort ut at det å prøve å lage en liste over overflødige skjemaer i staten, det var liksom, det var ikke farbar vei. Så selv om vi alle enige om at staten trenger en dramatisk opprydding, så det ikke der vi skal starte. For vi sitter ikke i regjering ennå. Det vi kan gjøre noe med, det å bruke det lokale handlingsrommet i kommunene til å introdusere mer tillitsbasert ledelse,
Gi ansatte I førstelinja mer frihet og redusere byråkratiet både for ansatte, for innbyggere og for lokalt næringsliv. Og derfor så tok utvalget et helt bevisst valg om at vi vil snakke om kommunal sektor. Vi vil at senterpartister over hele landet skal gå inn I valgkampen og si vi ønsker oss en lokal tillitsreform I vår kommune, her på våre skoler, på våre sykehjem. Det vil gi bedre tjenester, det vil gi mer fornøyde ansatte, og det vil frigjøre ressurser fra administrasjon til oppgaveløsning. Så, hva egentlig en tillitsreform? For det første så en tillitsreform en ledelsesreform. Det handler om å gi fra seg muligheten til detaljstyring, og det kan for eksempel bety at deres kommunestyre ikke skal gå inn og ha noen meninger om hvilken faglig modell, hvilken pedagogikk, altså hvilken på en måte faglig retning som skal velges innenfor deres barneskoler eller syke. Mange kommunestyrer som vet den type ting, det må vi slutte med. For det andre så handler tillitsreform om å sette seg tydelige mål og la de ansatte finne ut selv hvordan de skal nå de målene. Det handler om å gi slipp på kontroll, og det betyr at vi må tåle at feil kan skje. Og så handler det om å frigjøre tid for dem som skal gjøre jobben I førstelinja, for eksempel gjennom digitalisering. Og derfor så også digitalisering en del av dette dokumentet, fordi at en god strategi for digitalisering lokalt kan gjøre at man bruker mindre tid på den nødvendige rapporteringen. Det veldig mye tid som kan frigjøres ved at de ansatte får digitale verktøy som for eksempel klarer å snakke sammen, sånn at de slipper å fylle ut 18-14 skjemaer på hånd, sånn som de må I dag. Hva skjer nå? Dette dokumentet skal nå ut på høring. Og så det veldig viktig for meg å si, at det her ingen politisk quick fix. Det her ikke en smørbrødliste med tiltak som vi skal veta på landsmøtet, og så jobben gjort. Det en forslag til en modell for hvordan kommunene kan organisere seg for å styrke tillitsbasert ledelse lokalt. Men alle kommunene har ulike utgangspunkt og ulike behov for hvordan det skal gjøres. Mange I gang allerede. Den konkrete, altså de konkrete grepene som må gjøres, det må man diskutere lokalt. Og så det en viktig ting til å si, og det at utvalget ønsker å slå et slag for det lokale trepartssamarbeidet. Innledningsvis så fortalte jeg dere om hvordan den norske modellen unik. Det som enda mer unikt for Norge, det det lokale trepartssamarbeidet. Det det altså bare Norge I hele verden som har. Det at vi har trukket trepartssamarbeidet ned på kommunenivå. Ikke alle kommuner har det. For noen av dere det kanskje slå inn åpne dører. For andre det ikke det. Men Senterpartiet har vært en aktiv pådriver for lokalt trepartssamarbeid gjennom mange år. Både Oslo og Magnhild og Liv Signe gikk I bresjen på flere programmer gjennom kommunaldepartementet I sin tid. Sørum og Steinkjær med SP-ordførere var de to første kommunene I landet som prøvde det ut. Vår fremste representant og ambassadør for trepartssamarbeid kanskje Jonny Greitsland I Sogndalen, ytterste høyre. Jeg ringte ham her om dagen, og han sa «Ja, jeg vil være misjonær for trepartssamarbeidet». Jeg har bare god erfaring med trepartssamarbeidet. I Sogndalen så har de da kjørt to prosjekt gjennom trepartssamarbeid. Det ene på sykefravær, hvor de fikk en markant reduksjon I sykefravær og sparte flere millioner på kommunebudsjettet. For det andre så har de hatt et heltidsprosjekt, hvor de gikk fra å ha nesten bare deltidsstillinger I helse- og omsorgssektoren til å ha nesten 90% heltid. Og det viktigste han sier, og det derfor dette viktig for tillitsbasert ledelse, han sier at de viktigste resultatene av den måten å jobbe på gjennom et trepartssamarbeid,
Det at, som man sier, når man sitter sammen med ansatte og administrasjon, får man økt tillit og økt innsikt i problemene i kommunen. Man får en felles virkelighetsforståelse, og tiltakene som gjennomføres kommer nedenfra og opp. Altså det de ansatte selv som kommer med handlingsforslag. Så en sånn måte å organisere seg på egner seg veldig godt for å gi de ansatte mer tillit. Fordi at skal man bli enige om hvilken rapportering, kontroll, hvilke skjemaer som unødvendige, hvilken administrasjon som kan kuttes, da må man få vite det fra de ansatte. Og skal man klare å gjøre det i praksis, så må man ha tillit til hverandre. Sant? Ok, dokumentet seg videre altså forhåpentligvis studieringer rundt omkring i det ganske land. Og så har jeg tips, og det å arrangere møter, altså invitere ansatte fra kommunen. Det kan være fagorganisert i utdanningsforbundet eller i sykepleierforbundet. Altså folk som jobber i kommunal sektor, som kan komme med innspill, både til dette arbeidet og til lokale valgkampprogrammer. Min erfaring at det sitter veldig mange fagorganiserte og ansatte rundt omkring kommunal sektor som bare klør i fingrene etter å snakke med noen som villig til å ta i det greiene her. Ja, og så det da den siste delen av dette dokumentet, det siste kapitlet som skal vedtas på landsmøtet. Så når dere kommer med endringsforslag da før 1. januar, så gjelder det kun det siste kapitlet. De første kapitlene i studieheftet, de mer sånn til studie, til bakgrunn, mens handlingsdelen det som skal vedtas på landsmøtet. Men jeg håper at ikke arbeidet stopper ved landsmøtet. Dette egner seg som studiering helt inn i valgkampen, og som sagt, jeg tror det kan være veldig god inspirasjon til hvordan lokale tillitsreformer kan finne plass i lokale valgkampprogram over hele landet. Takk for meg. Thank you.